Shut up, folkens. Velkommen til en ny video på kanalen, og i dagens video så er det sesongavslutning på veien til et superlag. Som alltid, hvis du liker dette innholdet her, så hadde jeg satt pris på om du likte og abonnerte på kanalen. Hvis dere ikke har sett forrige episode, så anbefaler jeg dere på det sterkeste å se den, fordi vi vant vårt andre trofé. Vant vi vårt andre trofé? Nei, vi vant vårt første trofé. Snart kommer vi til å vinne vårt andre trofé, fordi vi leder ligaen ganske suverent. For øyeblikket så leder vi med hele, hva er det her, 28 poeng? 28 poeng, sier jeg. 18 poeng, jeg kan ikke matte. Vi leder ligaen med 18 poeng. Jeg tror vi allerede har vunnet ligaen, hvis jeg ikke tar feil. Hvis ikke, så mangler vi bare et par poeng før vi vinner hele ligaen, og offisielt kan kalle oss selv seriemestere for EFL League 2. Det er en stund siden vi har gått gjennom statistikker til hele ligaen, så det kan vi gjøre før vi hopper inn i de siste kampene og starter vår neste sesong i forhåpentligvis EFL League 1. På toppskårelista så har vi Espejord og Grønbæk, som har 14 mål, begge to. Espejord har det på 24 kamper, mens Grønbæk har det på 29 kamper, som er jævlig imponerende. Og så har vi Cabezas for Grenheim, som har 21 mål på 39 kamper. Respektabelt. Hadde alle spillerne mine spilt hele tiden, så tipper jeg nok vi hadde kommet oss over 20 mål med noen av dem. Når det kommer til assister, så har vi Saltnes på førsteplass i hele ligaen med 10 assist på 37 kamper. Som helt ærlig, det er ganske shit, ass. At den som har flest assist har bare 10, det er ganske sykt. Og så har vi Grønbæk på andreplass med 8 på 32 kamper. Nei, på 29 kamper. Jeg sa akkurat 29 kamper, så det er jævlig rart at jeg bytta på. Renebur. Ingen overraskelse at Haikin leder her med hele 18 på 36, så halvparten av alle kampene han har spilt har han hatt et rent bur, som er prima. Når det kommer til gule kort, så er vi ikke blant de topp 15 spillerne. Vi er faktisk ikke blant de topp 24 spillerne i hele ligaen, som er jævlig imponerende og ganske sykt over en 40, hva enn det måtte være, kamper i en liga. Og så har vi heller ikke noen røde kort, tror jeg, dette året her, som er helt fantastisk, så gutta våre har vært på jobb når det kommer til deres adferd. Men som jeg visste dere, vi har på øyeblikket 89 poeng, så det er mulig å få over 100 poeng, som hadde vært jævlig kult. Nok snikksnakk, la oss hoppe over til vår første kamp for dagen, som er mot Gillingham, som har Cabezas, som er toppscorer for øyeblikket. Her burde det være mulig å vinne, for jeg tror de er på sånn midtable, kanskje sånn 8.-9. plass, noe lignende. Så jeg tror på at gutta henter 3 poeng. Nok snikksnakk, vi skal møte Gillingham, og dette er laget vårt for den aller første kampen i denne episoden her. Vi vet at vi kommer til å vinne, selvfølgelig, og det gjør vi, konge! Let's go! 3 poeng nærmere å få over 100 poeng. Let's go. Konge. Vet du hva? Vi kan starte episoden med et intervju, sånn at vi kan få opp lagmoralen og forhåpentligvis hente bare seire i det siste kampet året. FK Bodøglimt er ubeseiret inntil nå i 21 kamper, som er helt sinnssykt. Har du troen på å holde rekken gående? Selvfølgelig. Hvorfor skal jeg ikke gjøre det? Vi har det som skal til for å holde det gående 100%. Vi klarer det minst øre til neste kamp, så da har vi det som skal til for å holde liv i rekken 100%. Og det her kan bli en Neverkusen repeat, eller noe lignende, at vi bare går ubeseiret fra med nå, kanskje ut neste sesong, who knows. Ballen er ut. Hvordan føles resultatet i dag? Vi går for seier, 100%. Når man er et lag som Bodø/Glimt, så går vi alltid for seier. Jeg vet meg egentlig ikke om hvilken situasjon de andre lagene befinner seg i. Vi går for seier, 100%. Dere fikk revansj mot Greia. Hvordan var forberedelsene til denne kampen? Nei, de går som vanlig egentlig. Spesielt nå som vi har spilt mot det en gang tidligere, så vet vi allerede hvordan de spiller, så det er litt lettere å forholde seg til. Man slår ikke Bodø/Glimt 2 ganger. Jeg tror ikke det er noen som har gjort det i hele år, at de har slått oss 2 ganger. Kanskje jeg tar feil, men av det første jeg kan komme på, så jeg tror jeg ikke det er noen som har slått oss 2 ganger i løpet av denne sesongen her. Det er jævlig kult. Evalueringsmøte planlagt. Vi ønsker herved å informere deg om at stillingen din for øyeblikket er opp til vurdering. Det har den vært hele sesongen. Så seriøst, de siste 4 månedene av sesongen. Jeg har vært på førsteplass i 4 strake måneder, eller 5 eller hva enn det måtte være. Og alle de månedene har stillingen min vært opp til vurdering. Hva skjer? Takk for at du satt meg inn på laget. Jeg har ingenting imot å stå over en kamp i Nyonje, men hvis jeg skal trives i en klubb, er jeg nødt til å få spille 100% feil. Jeg forventer mer av deg. Det var egentlig ikke det jeg ville svare, men litt raske fingre. Samme det vel. Så la oss gi Guzman litt spilletid her. La han få debuten sin. Vi har jo vært det dominante. Brønnbo, du skal få spille litt. I vår neste match så møter vi Accrington Stanley. Jeg tror de her er på sånn bunn 4 eller noe sånt. De kan ikke være så høyt oppe. Og dette er laget vi skal bruke ganske rotert. Dette er Guzman sin debut. Jeg håper han leverer. Kommer han til å levere? 3, 2, 1. Boom! Selvfølgelig 3-0. 3-0 med et såpass rotert lag. Vi er for gode. Alt for gode. Grønbæk skårer igjen. Grønbæk skårer 2. Evjen skårer et mål også. Hauge med straffebom. Guzman måtte ut tidlig. Hva har skjedd? Vær snill, ikke vær ute med langtidsskade. Jeg putta det akkurat inn, bro. Spiller skade. Det ser ut som at Raul Himmel har pådratt seg en mindre leddbåndskade og vil være ute i 3 måneder. Wow. I sin debut. Wow, det er trist, ass. Flest målinvolveringer. Ser dere Albert Grønbæk med hele, hva var det? Hele 25 målpoeng på 31 kamper. 17 mål, 8 assist. For en spiller. Ny kampdag, og vi møter Morecambe. Laget med reker til en logo som er dritstygt.
De har for øyeblikket 42 poeng. Helt ærlig, jeg hadde vært overrasket hvis de er på bunnen av tabellen. Og vi har 95 poeng for øyeblikket, som er helt sikkert. Vi nærmer oss 100 poengmålet med stormskritt. Jeg har gjort noen endringer igjen, som dere kan se på skjermen deres. Men jeg har fortsatt tro på at vi skal hente 3 poeng, hvertfall mot et lag. Hvertfall mot et lag som er under oss på tabellen. Og det gjør vi selvfølgelig. Det gjør vi selvfølgelig. Gulliksen med et mål, Saltes med et mål. Gutta er på jobb. Det er det vi liker å se, gutter. De bomma en straffe, så kanskje vi var litt heldige. But who cares, bro? Who cares? Mulighet for omskolering av Gulliksen. Jeg skrev der for å si ifra at vi er fornøyde med utviklingen til Tobias Gulliksen. Fantastisk. Vi mener han nå er klar til å bytte posisjon og prøve seg på midtbanen, slik vi diskuterte. Han har forbedret seg så mye både teknisk og fysisk at han nå bør kunne spille midtbane, selv om det ikke er hans foretrukne posisjon. Men vi vil selvsagt bare trene ham inn i denne posisjonen på øktene og i spill, dersom du er interessert i å bruke ham der som et alternativ i kamper. Fantastisk. Hei, sjef, jeg vet at folk har snakket om at vi har hatt en diskusjon her flere ganger. Du gjør det for meg. Vi har pratet om at du kan spille et spiss. Og du har vært dritgod som spiss, så hvorfor ikke? Jeg var allerede enig som heter planlagt. Hei, hold kjeft, mann. Jeg bare sier at jeg føler meg 100% din sjef. Du kan stole på meg, jeg lover at jeg er klar for å gi alt i dag. Sjef, jeg vil være helt ærlig med deg. Mangel på spilletid ødelegger for KM. Jeg vil bort herfra og finne en ny start i en annen klubb. Vær snill, la meg gå, så jeg kan få mer spilletid. Du sa akkurat til meg at du føler deg 100% igjen, og så kommer du med det svaret der. Lære av erfaringene, ja. Du skal få spilletid, du skal få spille igjen til og med. Ny kampdag, og vi møter Crew Alexandra Football Club. Jeg tror ikke de her er så høyt oppe, jeg tror de er mid-table. Som sagt, vi burde egentlig slå alle sammen i ligaen, utom kanskje Wrexham, som var på andre plass i starten av episoden. Disse her også, jeg tror på at vi vinner. 3, 2, 1, gutter. 3, 2, 1. Bare bing, bare boom. Vi vinner hele tiden. Bare jung, jung, jung. Berg kommer inn og skårer. Grønbæk skårer. Berg med 2 mål til og med. Ok, ok. Nå har vi kommet oss over 100 poeng. Jeg tror vi har 101 poeng for øyeblikket. Fantastisk. For en sesong av gutta. Nå må vi ha vunnet ligaen, det er ikke noe tvil om. Med 2 mål sørget Berg for seier og ble helten i dag. Har du en kommentar? Ja, vi har en kommentar. Helt fantastisk, helt fantastisk. En veldig bra kamp totalt sett. Jeg vil gratulere hele laget med kampen. Berg var i egen klasse i dag, men Bodø/Glimt er det laget, ikke enkeltspillere, som kommer først. FK Bodø/Glimt er ubeseiret til nå i 24. Har du troen til å holde rekken gående? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Vi har det som skal til, det er ikke noe tvil om. Vi har det som skal til. Superlaget Bodø/Glimt. Tror du Crew Alexandra frykter FK Bodø/Glimt med tanke på at dere var favoritter før kampen? Ja, det er alltid litt frykt når du møter serielederne. Det gikk relativt hardt for seg der ute, 100%. Det er klart de frykter oss. FK Bodø pleier å ha den effekten på motstandere. We talk big over here. Takk skal dere ha. Jo, bare takk til dere også. Jelle, vær så god. Jelle, vær så god. Jelle, vær så god. Go, go. I vår neste kamp så møter vi AFC Wimbledon. Jeg tror ikke de her er så høyt oppe. Så vi burde vinne den kampen her også. Jeg gjorde noen nye endringer, som dere kan se på skjermen deres. Et utrolig bra lag, som burde hente 3 nye poeng. Og gjør vi det? Selvsagt gjør vi det. Så gode vi er, fader, jeg er dritglad. Og Kapskarmo med 2 mål. Fy faen, for et angrep vi har. For et lag vi har. Helt ærlig, har jeg lyst til å hente Jens Petter Hauge tilbake? Men jeg tror ikke jeg kommer til å få lov til å hente han tilbake. Eller egentlig, han har ikke vært så bra egentlig. Jeg synes det er så sykt at jeg har 50 managerpopularitet når jeg, faen meg, har vunnet ligaen, så å si. Og jeg har vunnet et annet trofé. Jeg har klart 7 rene bur allerede. Bro, hva er det jeg ikke har klart? Det eneste jeg ikke har klart denne er å øke klubbens verdi med 100% i løpet av 3 sesonger. 3 sesonger. Og de allerede har gitt meg 50 managerpopularitet. Hva faen er galt med det spillet her? Og så traff jeg ikke så bra som jeg skulle på FA Cup, men bro. Vi er ikke på rett spor. Å fy fader, de her, ass. Som vi snakket om i starten av sesongen, var det å forbedre klubbens økonomiske situasjon et viktig mål for klubben. Slik ser ut nå, legger vi ikke an til å klare dette. Bro, dere sa i løpet av 3 sesonger, vent i hvert fall litt til. Frisk og fin, det medisinske apparatet har klarert Runa Espio for å spille etter skaden. Yes! Jeg har vært i ganske god form, jeg føler meg bra. Jeg håper ikke du har tenkt å benke meg i kampen mot Grimsby. Jeg skal tenke på det, og jeg skal tenke på det. Jeg lyver ikke. Da har vi kommet oss over til en ny kampdag. Vi møter Grimsby Town, og de har 58 poeng, mens vi har 104 poeng. Bro, vi har nesten dobbelt så mange poeng som dem. Det er helt synssykt. Kommer vi til å vise at vi er nesten dobbelt så gode som dem? Nei, det gjorde vi ikke. Hauge skårte. Det er sykt, jeg hatet litt på han i stedet som skårer han. Og så Evin skårte, men resten av gutta, hva skjer, mann? Hva skjer, gutta? Jeg mener jeg kunne gjort det bedre i kampen mot Grimsby, men takk for at du lot meg spille, sjef. Ja, hev deg, 100% hev deg selv. Neste gang du ber om å få starte, forventer at du hever deg og viser hva du er god for. Ellers blir det ingen flere muligheter. Ok, det var litt strengt. Det var ikke det jeg ønsket. Men nei, i hvert fall så fikk han vite det på den harde måten. Jeg tror dette er siste kampen for hele sesongen. Mot Mansfield Town, er det det de heter. Og vi har 105 poeng, som er utrolig bra. Helt synssykt bra. Helt ærlig, jeg kan ikke bry meg mindre om hva vi får. Jeg lar bare alle unge spillere få litt tid på banen her. Ny kampdag og siste kampdag på 23-24-songen med Bodø/Glimt. Bodø/Glimt i EFL League 2. Vi har allerede vunnet ligaen, så denne kampen her spiller ingen rolle. Men det er alltid gøy å spille serieslutt, fordi da kan man få litt pause og slappe av litt. Selv om jeg har rotert heftig, så burde vi fortsatt hente 3 poeng. Og kommer vi til å gjøre det? Nei, det gjør vi ikke. Bryr jeg meg? Nei, ikke egentlig, for vi har vunnet ligaen. Vi har vunnet ligaen. Vi har vunnet ligaen. Vi har vunnet ligaen.
Vi har vunnet, vi har vunnet, vi har vunnet ligaen. Ok, player of the season. Oh shit, er ikke det Erik Cantona? Hvem var det som vant? Er det Grønbæk? Ai, Bodø Glimt skulle vinne player of the season. Nei, det er fire. Det er fire. Åh, fy faen. Åh, se på meg. Jeg burde egentlig ha kledd meg likt sånn som det jeg gjør i spillet, men who cares? Hei, det er sinnssykt. Ja, og vi må klappe for alt. Helt ærlig, folkens, for den sesongen vi har hatt, og at Albert Grønbæk vinner player of the season. Jeg synes det fortjener at dere liker å abonnere på kanalen, fordi da hadde jeg satt utrolig stor pris på det. Og gutta hadde satt utrolig stor pris på det. Hæ? Vi vinner ligaen, og Albert Grønbæk blir player of the season. Pengepremie fra turnering. Som følge av vår gode prestasjon i turneringen har klubben fått ekstra økonomiske midler. Disse midlene gjør at vi kan øke overgangsbudsjettet for den kommende sesongen. Vi har fått størselige 1 million pund ekstra. Hva faen skal jeg med 1 million pund ekstra? Det er så vidt råd til en av spillerne våre. Hei, sjef, jeg tror du vet hvor frustrert jeg blir når jeg ikke får spilt regelmessig. Jeg vil bare si at jeg får øvd på å spille enhver plass. Du mener jeg kan bidra til laget? Jeg må ikke for enhver pris spille på den vanteplassen min. Jeg vil bare kunne hjelpe laget. Jeg har deg i tankene. Det er sikkert og visst 100% sukkel. Åh, vi får en parade! Se så fett det her! Åh, det er sykt! Hei, det her er scener! Nei, det hadde vært helt sinnssykt om en vakker dag Bodø Glimt kunne ha drevet og satt opp en parade i gaten i England. Det er så sinnssykt fett. Se på gutta! Filme! Ja, Bodø Glimt drakta. Faen. Seriemestre! Fy fader. Det er helt sykt. Seriemestre, let's go! Månedsrapport. Ja, hvem bryr seg om det her akkurat nå? Da har vi offisielt kommet oss til sesongavslutningen for denne sesongen her med Bodø Glimt. Sesongen 23-24 avslutter som følger. Vi kom på førsteplass, soleklar førsteplass i ligaen. Vi kom til runde 3, omkamp i FA-cupen. Vi møtte Wolves, og det var jævlig vanskelig for å si det sånn. Vi gikk til første runde i Carabao-cupen, som var jævlig trist. Vi vant Bristol Street Motors Trophy, som fortsatt er et stygt navn. Og så røk vi ut i gruppespillet i den internasjonale friendly turneringen. Overall, jeg er ganske fornøyd med denne sesongen her. Gjerne kommentere i kommentarfeltet hva dere synes om denne sesongen her. Og gjerne rangere den fra 1 til 10. Sesongevaluering, det er neppe noen overraskelse at vi ikke er helt fornøyde med resultatet denne sesongen her. Det er flere målsetninger som ikke er nådd, og vi har ikke oppnådd like mye som forventet verken på eller utenfor banen. Vi hadde håpet på mer engasjement og bedre resultat fra deg. Når det er sagt, mener vi du fortjener en ny sjanse og ønsker derfor å beholde det her. De måtte glemme det sånn, yes! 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 De visste de ikke kunne sparke meg etter det jeg presterte. Hæ? 2 troféer? Er du dumme? Kan ikke sparke en trener som heter 2 troféer? Bodø Glimt? Ja da. Hæ? De vet. I'm too good, man. Gjerne publikum og kampen ser til taklinger og passning og scoring oss mot dem. Mitt lag mot ditt. Hvem er det som har det som skal til for å gå... Hvem har det som skal til for å gå seieren ut? Det spillet er noe mer og viktigere ved seg i dag. Og her, hvem er det som stikker? Åh, det er El Abdullahi. Det var trist at han ikke ville signere med oss. Men samtidig, han begynte å bli eldgammel. Og vi har yngre spillere. Vi har Bryce som er fortsatt utrolig god på bekken. Og kanskje vi kan oppgradere på bekkposisjonen nå som vi har gått opp i en liga. Who knows? Men litt trist at han drar da. Og en annen ting, det hadde vært jævlig morsomt hvis han hadde på seg brillene mens han gikk ut av klubbhuset. Nei, jeg er dritglad, så dere aner ikke. Jeg er dritglad for at jeg fikk beholde plassen min. Alt det andre som har skjedd denne episoden er uten tvil den beste episoden. Viktig informasjon om overgangsmarkedet. Overgangsmarkedet er nå åpent. Yes. Du bør gå gjennom treningsplanene dine før hver nye sesong, slik at du vet at spilleren fokuserer trening for å kunne yte maks i kampene. Ja, det skal jeg også gjøre. Nå som vi har gått opp en divisjon, så kan vi spille på en større bane, ikke sant? Sånn at du kan tjene litt mer penger. Den forrige stadion hadde bare rom til 10.248. Vi har tjent litt ekstra penger. Skal vi gidde å oppgradere? Jeg synes det er verdt det. Er det urealistisk å gå fra 10.000 til 19.000 seter? Jeg tror ikke det, ass. Men denne stadion her ligner mer på det Aspmyra er i dag. Eller sånn den er i virkeligheten. Og 7.000 pluss er ikke så usannsynlig. Vet du hva? Jeg går for den her, ja. Stadion 23 mai har blitt det nye Aspmyra. Økning i overgangsbudsjettet. Ok, vi er glade for å ha deg med på laget i nok en sesong, basert på det levert i forrige sesong, og på innsparingen og på budsjettet, har styret besluttet å øke klubbens overgangsbudsjett med 3,287 millioner pund, som er ganske nice. Dette gir deg et totalt overgangsbudsjett på 9 millioner pund. Det er nice, som vi håper vil bidra til å kunne styrke stallen. Jeg vil bare minne deg på at med reduserte forventninger fra styret vil du få økte midler hver sesong, og etter spillesag så følg med på å innfri de økonomiske målsengene for å holde styret fornøyd. Ja, 100%. 9 millioner, ok, så vi har noe å spille på. Freddy Mathias Mo forlater også klubben etter å ha inngått en avtale med Leeds United. Det er helt fair. Og Leicester har signert El Abdullahi på en gratis kontrakt, eller som en free agent. Bud på Mbangano, det skjer ikke. Aldri i livet. Aldri. Nei, han kan vi ikke selge. Han er alt for viktig, hvertfall når vi bare har en høyrebekk igjen. Evalueringsmøte, vi ønsker Hevda å informere deg om at stillingen din for øyeblikket er opp til fordeling. Bro, jeg startet den nye sesongen nå! Det er ikke noe hemmelighet at vi trenger noen forsterkninger på noen plasser. Hvertfall på midtstoppplassen og på høyrebekkplassen. Det er 2 posisjoner der spillerne har lyst til å dra. Eller
På midtstopplassen, Gunnarsen ønsker å dra, så det er lurt å hente en ny midtstopper. Og på høyrebekken så har vi bare en høyrebekk, så der trenger vi også en upgrade. Vi kan prøve å signere Tidden Mengi. Han er ikke så dårlig spiller, og han kjenner jeg til i virkeligheten, så det gjør det litt kulere å signere en spiller du har kjennskap til. Bud på Gunnarsen. Bro, jeg tar ikke imot noe mindre enn 1,9 mil. Dette er prisen min. Enten så tar dere den, eller så tar dere ikke den. Enkelt og greit. Bud på Gunnarsen. Besiktas ønsker å kjøpe han på 1,7. Akkurat samme her, 1,9 mil, eller så får dere han ikke. Der er det stå på. Forhandlinger med Besiktas gikk ikke som vi ønsket. Det er helt greit. Vi har dessverre trukket vårt bud. Det er helt greit. Vi hadde ikke tenkt å selge Bryce uansett. Invitasjon til turneringer før sesongen. Bodø Glimt har blitt invitert til å delta i en vennskapsturnering før sesongen. Dette er en super mulighet til å bli kjent med alle spillere i stallen, eksperimentere med forskjellige taktikker og gjøre seg og gjør laget klart for den kommende sesongen. Det er også premiepenger til de som gjør det bra i turneringen. Ok. Så alle er 3,5 stjerner, altså vanskelighetsgrad. Denne her, europeisk internasjonal cup, gir 2,65 millioner pund. Denne gir 2,37 millioner pund, og denne gir 2,1. Men denne her virket å være ganske vanskelig, ass. Nei, men det virket å være ganske average. Denne var ganske vanskelig. Jeg tror denne her passer oss best, ass. Jeg tror vi er på ish samme lengde, eller samme nivå som de lagene her. Så jeg velger å gå for den i midten. For å få 2,37 millioner pund potensielt. Europeiske kontinental trofé. Vi er klare over at du, trenersammen og spillerne, har hatt en tung og krevende sesong, og så har vi sett pris på at du har akseptert invitasjonen til å være med i europeisk kontinental trofé. I år går denne turneringen av stablen i Spania. Det er nice. Vi møter følgende lag som Vitoria, Alaves og Eibar. Nice. Med en ny sesong og et nytt overgangsvindu, så tror jeg dette er et bra tidspunkt å avslutte episoden på. Som alltid så hadde jeg satt pris på om du likte å abonnere på kanalen, og som alltid når vi har overgangsvinduer, kommenter i kommentarfeltet hvem vi skal prøve å signere. Er realistiske.